Nå kommer vi inn på noe i hvert fall jeg synes er veldig interessant, Roger, og det er hesteinfo. Og dette er jo noe alle spillere i alle fasonger bruker mye tid på, om du er nybegynner, om du er litt proff eller stor proff, så er jo hesteinfo noe som er veldig viktig, for du må jo ha et travprogram. Men her i Joker-systemet så har vi jo ganske mye info å hente ut. Ja, altså skoinformasjon, vogninformasjon, hvem har kjørt hesten, hva tider har hesten gått, er han god på sprint eller på mellomdistanse. Det er veldig masse informasjon som er viktig å vite om hesten, og man kan lese det ut av programmet på Joker-systemet. Nå skal vi ta en titt på dette her. Her har vi Joker-systemet. Nå skal vi ta en hest som er ganske kjent både i Norge og Sverige for øvrig. Det er Golden Dream ME, som kommer ut i V75s sjette avdeling. Klikker vi på hesten her, og på info, så vil denne infoen komme opp her. En lettere måte å gjøre det på er hvis vi krysser ut dette her da. Holder inne kontroll, og trykker på Golden Dream ME, da slipper man å ta en ekstra funksjon for å komme inn på dette vi snakket om, Roger. Men her har vi da hesteinfo-biten. Øverst ser vi da navnet til hesten, og startnummeret, Golden Dream ME. Ved siden av ser vi at hesten er 7 år gammel, og det er Erik Brekken som kusker. Noralf P. Brekken, hans far, er trener til hesten. Ved siden av så ser vi noe som det står CVS på. Det vil da si, klikker du på denne fanen her, så vil du da bli sendt inn til hestens database på travsport.no, så alle resultatene til Golden Dream ME vil komme opp, pluss statistikk, mange løp hesten har vunnet i karrieren, etc., etc. Går vi litt lenger ned, så ser vi hestens rekord er på 11.2 på autostart. Hesten har tjent 2 millioner 75.000. Under så ser vi at hesten startet i 2022 16 ganger, vant 5. 2 annenplasser, 2 tredjeplasser. I 2023 så har hesten allerede startet 5 ganger. 1 seier, 2 annenplasser. Under der igjen så ser vi at hesten har totalt i karrieren startet 61 ganger, har vunnet 16 ganger, 8 annenplasser og 8 tredjeplasser. Ved siden av så ser vi da de siste 5 løpene. Noralf A. Brekken, Erik Brekken, Erik Brekken, Noralf B. Brekken, Noralf B. Brekken har kusket hesten de siste 5 gangene. Ved siden av ser vi da bane, hvor hesten har startet, dato på løpene, spor av hesten har hatt i de forskjellige løpene, distansen hesten har startet i, plasseringene hesten har fått i løpene, kilometertiden, skor ser vi ved siden av her. Når det er CC, så vil det da si at hesten har gått med sko. Men sist ser vi at hesten hadde 2 streker over CC. Det vil da si at hesten gikk uten sko på alle 4 beina. Ved siden av ser vi vogn. Vanlig vogn, det får ikke noe betydelse. Men her det står AM. Det vil da si at du kusker i en amerikansk sulke. Og mange synes jo det er veldig spennende når en hest kommer ut med en amerikansk sulke for første gang. Og det er også interessant hvis en hest har gått mange løp med vanlig vogn, og de skifter da til amerikansk sulke. Ved siden av ser vi odds, hva hesten har stått i. Der det står 30, der er det 30 kroner igjen for en spilt tier. Der det står 256, så er det 256 kroner igjen for en spilt tier. Ved siden av der så står det førsteplass. Det vil da si at det er førstepremien i det aktuelle løpet hesten har startet i. 20 000, 30 000 og 100 000 i det siste løpet hesten startet i på Bjerke. Litt lengre ned så ser vi også at kommentarer, kuskekommentarer, for, eller ikke kuskekommentarer da, men løpskommentarer heter det. Når hesten har gått, så står det her hvordan hesten har gått. Rask ut, tet etter 150 meter, 13,3 kilometer til, 15,4, overlegen, 13,6, siste 500 meter. Og Roger, du kan gjerne forklare litt dette her med løpskommentarene. Hvor viktig er dette? Når man skal spille, så er det kanskje det som står ved siden av startnummeret på hesten der, som er viktig med amerikanervogn eller at han går med sko eller uten sko. Og hvis det er markert med rødt i bakgrunnen der, så er det en endring i forhold til det løpet han gikk sist. Og hvis vi tenker tilbake på tipsene som vi ga til Bergen Travpark V75 med Vertigo Dominant for en uke siden, så stilte den i amerikanervogn, han stilte uten sko, og det var lenge siden sist. Og det var man... er man litt ekstra oppmerksom på den hesten som vant til 1 eller 2%. Ja, for dette var jo en hest som hadde gått uten amerikanervogn og uten den balanseendringen i lang, lang tid, og man så jo da at det fikk ekstreme resultater. Ja, det er viktig å følge med på den informasjonen der, og spesielt endringer. Går de med det de pleier å gjøre, så kan man jo selvfølgelig
gå ut ifra at prestasjonen er som i løpene tidligere, men er det endringer så må vi passe på. Nå skal vi se på det Roger snakker om her i vårt system. Ser man på Golden Dream ME da, som vi snakket om, så ser man det at hesten har et rødt merke rundt balansen i dette løpet. Det vil da si at de har skiftet fra at hesten har gått uten sko til med sko. Og dette kan jo da være en ulempe. Ja, det er som regel sånn at man kan ikke gå uten sko hver gang, for det, høvene blir slitt. Og tar man da på skoene i noen løp, så er det sånn at man kanskje har et ekstra gir når man da drar av skoene igjen. Og satser på det i spesielle løp der man virkelig satser på at nå skal vi kjøre. Vi kan jo også se på hest nummer to da, på rangeringen her, som er Rambazus Raven. Her er det også to røde merker. Det vil da si at hesten skal gå med sko. Men under så ser man altså at hesten også har skiftet vogn fra amerikansk sulky til vanlig vogn. En annen ting jeg har lyst til å vise som er en fin finesse med dette vi er inne på nå, det er jo at hvis man klikker over løpet og bare holder musa over uten å gjøre noe, så står jo også hva slags type løp dette her. Her er det jo et varmblodsløp, vinterserien, varig Orkla Alena, varmblodsklasse 2, for 13 3 til 14-årige, 175 000 til 300 000, og det er 800 meter, og det er bilstart. Premien er da 24 000, 12 000 i annenpremie, et cetera, et cetera. Men så kan vi også klikke på V75-1. Du kan trykke på se startlisten på Riksto, du blir sendt videre til riksto.no og løpsprogrammet der. Men hvis vi trykker på vis hesteinfo for avdeling 1, så vil da alle hestene komme opp, og her får man da den aktuelle infoen som Roger og jeg nå har vært innom.